med sjans för alla vad jag gör då. Jag hittar klubben som om vardag var en lördag. You really think you have any chance of defeating me? I am Galactus. I could just step on you right now, but that would be a bit of a quick fight. I'm going to squash you like the punk you are. I will not die. Nå helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer her og drikker stopp på meg, så jeg lener.